fram på med trender. Og dette med svar in motion, det er egentlig et svar på dette med fashion in motion, som er en trend som er virkelig up and coming nå i internasjonal motindustri. Nick Knight har vel egentlig satt en standard med sitt showstudio-konsept, som han har hatt siden tidlig 2000-tall. Men det er egentlig ingen som har tatt tag i dette i Skandinavia. Så Svar har nå lansert en nettportal der vi viser Fashion in Motion, eller Svar in Motion som vi liker å kalle det. Og Fashion in Motion, det er jo egentlig kort fortalt motefilm. Altså i stedet for printbasert moteserie, så er Fashion in Motion rett og slett film av klær og design. It's one for the fashion and two for the fame. It's three for the people who scream in my name. Og det er jo egentlig veldig fint, for da får du sett hvordan klærne beveger seg, du får sett hvordan klærne sitter på kroppen. Og samtidig så åpner det for at fotograferne og produsentene kan gjøre det på en veldig kunstnerisk måte. Dere har utstillingsvinduet her på Sten og Strøm, og tror du dette hjelper til at flere får sett Svar in Motion og Svar Magazine? Selvfølgelig. Og vi er veldig takknemlige for at Sten og Strøm har stilt alle sine utstillingsvinduer til disposisjon for oss. Og det er en kjempefin mulighet for oss for å vise både hva Svar står for, og samtidig introdusere Fashion in Motion som et begrep i norsk mote. Så det er vi kjempeglade for, og jeg ser jo det at folk stopper her og kikker, og, så det er gøy. Väldigt fina faktiskt. Det är ganska så konstnärligt och lite annorlunda. Och inte så traditionellt liksom. Så det ser lockande ut. Man vill gärna gå in och titta vad som finns.